I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Fred være med dere. Og med din ånd. Kjære troende, jeg hilser dere alle fra kapellet i Bispegården. Hver søndagsmesse feirer jeg for dere som tilhører Oslo katolske bispedømme og Trondheim stift, så også i dag. Men jeg føler et større alvor og en større bekymring enn det vanligvis er grunn til. Jeg feirer ikke bare messen for dere, men sammen med dere. Om jeg ikke ser dere, vet jeg at vi sammen ber for de syke, deres pårørende, helsepersonale i utholdende innsats. Vi ber for de døde, at deres sjel finner hvile hos Gud. Måtte han gi nytt mot til de mange som frykter for arbeidet, økonomi og forpliktelser. For oss alle gjelder det å se andres nød og hjelpe hvor vi kan. Her har hver eneste av oss et personlig ansvar. Endelig ber vi om at Gud må gi våre ansvarlige politikere og helsemyndigheter visdom og handlekraft. Hold fast ved håpet. Med Guds hjelp og ledsagelse kan dette onde bekjempes. For at vi verdig skal kunne feire disse hellige mysterier, vil vi bekjenne at vi har syndet. Jeg bekjenner, for Gud den allmektige, for dere alle, at jeg har syndet meget i tanker og ord, gjerninger og forsømmelser ved min skyld. Derfor ber jeg den salige Jomfru Maria, alle engler og hellige, og dere alle, be for meg til Herren vår Gud. Denne allmektige Gud miskunne seg over oss, tilgi våre synder og føre oss til det evige liv. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. La oss be. Allmektige og miskunnsrike Gud, ved ordet som blir kjød, har du på underfull måte forsonet menneskeslekten med deg selv. Vi ber deg, gi ditt kristne folk og gå de kommende høytider i møte med iver og kjærlighet og med våken tro. Gud fra evighet til evighet. Amen. Denne lesning står skrevet i 1. Samuels bok. I de dager sa Herren til Samuel, «Fyll hornet ditt med olje og gå. Jeg sender deg til Isai i Betlehem, for jeg har utsett meg en av hans sønner til å være konge.» Da Samuel kom til Betlehem og fikk se Eliab, Isais sønn, tenkte han, «Her til Samuel se ikke på hans utseende og høye vekst, for jeg har forkastet ham. Gud ser ikke på det som menneskene ser på. Menneskene ser på det ytre, men Herren ser på hjertet.» Isai lot de syv sønnene sine gå frem for Samuel, men Samuel sa til Isai, «Herren har ikke utvalgt noen av disse.» Da spurte Samuel, «Var dette alle guttene dine?» «Nei», svarte Isai, «det er enda en igjen. Den yngste. Han er ute og gjeter småfe.» «Send bud efter ham», sa Samuel. «Vi setter oss ikke til bords før han kommer.» Så sendte Isai bud efter ham. Han var rødkinnet, hadde vakre øyne og fagert utseende. Herren sa, «Reis deg og salv ham, for han er du.» Da tok Samuel oljehorn og salvet ham der han sto blant sine brødre. Fra den dag av kom Herrens ånd over David og var med ham siden. Slik lyder Herrens ord. Gud være lovet. Herren skal være deres hyrde. Herren skal være deres hyrde. Herren er min hyrde, i hans hånd er overflod. Han lar meg ligge på grønne enger. Han fører meg til vann hvor jeg får hvile og gi meg nye kreftsider.
Han leder meg på rette sti, så jeg kan ære hans navn. Selv om jeg går i dødsskyggens dal, for det onde skremmer meg ikke. For Herre, du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Herren skal være deres hyrde. Du dekker mitt bord for fiendens øyne. Du salver mitt hode med olje. Mitt beger er fylt i randen. Bare miskunn og det som godt er skal følge meg alle dager, og jeg skal bo i Herrens hus gjennom lange tider. Herren skal være deres hyrde og føre dem til livets kilde. Annen lesning står skrevet i Paulus' brev til Efeserne. Brødre, en gang var dere selv mørke, men nå er dere lys i Herren. Lev da også som barn av lyset, for det får godhet, rettferd og sannhet til å spire, og lær å forstå hva som er Herren kjært. Ta ingen del i mørkets golde gjerninger, men gjør klart for alle hva de er verdt. For en skammer seg bare ved å snakke om det som disse menneskene driver med i det skjulte. Men når alt blir kalt ved sitt rette navn, da kommer det også frem i lyset. Og alt som lyset får skinne på, blir lys. Derfor heter det også: Vogn opp, du som sover, stå opp fra de døde, så skal Kristus lyse for deg. Slik lyder Herrens ord. Gud være lovet. Jeg er verdens lys, sier Herren. På den tid fikk Jesus øye på en mann som var blind fra fødselen av. Hans disipler spurte ham da: Rabbi, når han er født blind, hvem er det da som har syndet, han selv eller hans foreldre? Jesus svarte: Verken han selv eller hans foreldre har syndet. Han ble født slik for at Gud skulle få vise sin gjerning gjennom ham. Så lenge det er dag, må jeg arbeide for ham som har sendt meg, og utføre hans verk. Natten kommer, da kan ingen mer arbeide. Men så lenge jeg er i verden, er jeg dens lys. Så med disse ord spyttet han på jorden, laget en søledeig med spyttet, og smurte deigen på hans øyne. Så sa han: Gå og vask deg i Siloa-dammen. Han gikk da av sted og vasket seg, og kom senere tilbake. Naboene og de som hadde vært vant til å se ham som tigger, sa da: Er ikke dette han som satt og tigget? Noen mente at det var han, andre sa: Nei, det er bare en som ligner ham. Da sa han selv: Jo, det er meg. Så spurte de ham: Hvordan gikk det til at dine øyne ble åpnet? Han svarte: Den mannen de kaller Jesus, laget en deig av søle som han smurte på øynene mine. Og så sa han at jeg skulle gå ned i Siloa og vaske meg. Jeg gikk dit, og da jeg vasket meg, fikk jeg synet igjen. Hvor er han nå? Spurte de. Han svarte: Det vet jeg ikke. De tok ham da med til fariseerne, han som tidligere hadde vært blind. Det var en sabbat, den dagen da Jesus hadde laget deigen og åpnet hans øyne. Fariseerne spurte ham nå i sin tur hvordan han hadde fått synet igjen. Og han svarte: Han smurte en søledeig på øynene mine, og så vasket jeg meg, og nå ser jeg. Noen av fariseerne sa da: Denne mannen kommer ikke fra Gud, han overholder jo ikke sabbaten. Men andre sa: Hvordan skulle en synder kunne gjøre slike gjerninger? Og slik begynte de å strides. Men så vender de seg igjen til den blinde. Hva er din mening om ham, siden han har åpnet øynene dine? Han svarte: Han er en profet. Men jødene ville ikke tro at han hadde vært blind og fått synet igjen, før de hadde fått tilkalt hans foreldre og spurt dem: Dette er altså deres sønn, som dere påstår er født blind. Hvordan kan det da ha seg at han nå ser? Hans foreldre svarte: Det vi vet, det er at dette er vår sønn som ble født blind. Men hvordan det har gått til at han nå ser, eller hvem som har åpnet øynene hans, det vet vi ikke noe om. Spør han selv,
Han er gammel nok til å kunne svare for seg. Det var av frykt for jødene at hans foreldre sa dette. Jødene hadde nemlig allerede besluttet at den som anerkjente Jesus som Messias skulle utstøtes av synagogen. Og derfor var det altså at foreldrene sa: «Han er gammel nok, spør ham selv.» Da kalte de ham til seg for annen gang, ham som hadde vært blind, og sa til ham: «Krenk ikke Gud, men si sannheten. Husk at vi vet at denne mannen er en synder.» Han svarte: «Om han er en synder, det vet jeg ingenting om. Jeg vet bare én ting, nemlig at før var jeg blind, og nå ser jeg.» «Hva var det da han gjorde med deg, han som åpnet dine øyne?» Han svarte: «Det har jeg alt sagt, men dere vil ikke høre på det. Hvorfor vil dere nå høre det om igjen? Dere har da vel ikke tenkt å bli hans disipler, dere også?» Da skjelte de ham ut: «Du kan være hans disippel», sa de, «men vi er Mose disipler.» At Gud talte til Moses, det vet vi, men hvor denne her kommer fra, det vet vi ikke. Mannen svarte: «Det er nettopp det som er så underlig. Meg har han åpnet øynene på, og enda vet dere ikke hvor han kommer fra. Men vi vet jo at Gud ikke bønnhører syndere, mens han hører dem som er gudfryktige og gjør hans vilje. Aldri siden verden ble til, har man hørt at noen har åpnet øynene på en blindfødt. Hvis denne mannen ikke var fra Gud, da kunne han ingenting gjøre.» Da svarte de: «I synden er du født, helt igjennom, og så vil du lære oss.» Og dermed kastet de ham ut. Jesus fikk høre at de hadde kastet ham ut, og da han møtte ham, spurte han ham: «Tror du på menneskesønnen?» Den annen svarte: «Skal jeg kunne tro på ham, Herre, må du si meg hvem han er.» Jesus sa: «Du har alt sett ham. Det er han som nå taler til deg.» Og den annen sa: «Jeg tror, Herre», og kastet seg ned for å hylle ham. Jesus sa: «Det er til en dom jeg er kommet til denne verden, for at de som ikke så skal se, og for at de seende skal bli blinde.» Noen fariseere som var sammen med ham hørte det og spurte: «Skal kanskje vi også være blinde?» Jesus svarte: «Var dere blinde, var dere også uten skyld, men nå sier jeg dere, vi ser, og så lenge forblir dere skyldige.» Slik lyder Herrens ord. Lovet være du, Kristus. Kjære Kristi venner, mange ord har bare en opplagt betydning. En del kan også brukes symbolsk. Vi har et godt eksempel i det evangelium vi nettopp har hørt: å se. Vi kan helt konkret se det som er foran oss. Det er ikke noe mystisk ved det. Men kan vi tolke det vi ser? Kan vi tolke de tegn naturen gir oss? Se at noen mennesker har det vondt, se at andre er glade. De aller fleste av oss har denne evnen, men ikke alle har hele tiden vilje og energi til å ta det de ser, innover seg. Vi kan lukke øynene for det som ikke passer oss. Noen protesterer heftig mot det de egentlig ser, benekter det og sier at det er noe helt annet. Dette er å gjøre sannhet til løgn. At en blindfødt helbredes og blir seende, det er ifølge all menneskelig erfaring umulig. Men profeten Jesaja, når han forkynner at Messias kommer, si: «Da skal de blindes øyne åpnes, og de døves ører opplates.»
Det vi har nå hørt er beretningen om det umulige messianske under. Det bekreftes av den helbredete. Om de personer som kjente skriften best siste i midlertid, de ville ikke tro at han hadde vært blind og fått synet igjen. Selv om foreldrene og de som kjente ham bekreftet at dette var skjedd, ville de fleste av dem fortsatt ikke tro. Den blindfødte fremholder selv at syndere ikke bønnhøres, og at Jesus bare kunne helbrede fordi han er fra Gud. Så er den blinde blitt seende, og de seende og lærde har valgt å bli blinde for Guds gjerning og for virkeligheten. De fleste mennesker ser ikke hva som er Guds gjerning, ikke fordi de ikke vil, men fordi de ikke faller dem inn og forsøker. De tenker heller ikke over hva de selv gjør ut fra egen god vilje. Den gode vilje har med å se andre mennesker å gjøre, og å se de muligheter dette gir. Hvis vi tenker tilbake på de viktigste ting som er skjedd i vårt liv, ser vi med takknemlighet hva vi har tatt imot på grunn av andres opplyste gode vilje for oss. Hvis vi ville, kunne vi også se det som ble mørkt fordi andre overså oss, eller valgte ikke å gjøre noe med det de så. Mennesker av god vilje ser det Gud gir dem evne til, og bruker det til andres beste. Kjære troende, et dilemma innebærer et valg mellom to uønskede muligheter. Vi har innstilt og fortsetter å innstille alle offentlige messer, og det er noe vi absolutt ikke ønsker. Alternativet er at vi kunne utsette mange får smitte og sykdom. Det er en umulig tanke. Gud er her når vi feirer messen, når vi ber. Dere kan i disse dager ikke ta ham imot i alterets sakrament, men han kommer like fullt til alle som ber. Han som har gitt dere evne til god vilje, be ham også om evnen til å se. La oss be. Herre Jesus Kristus, send den hellige ånd over vår verden som er rammet av koronaviruset. Helbred dem med din godhet som er rammet av sykdom. Vern om dem som står i fare for smitte. Styrk dem som pleier de syke. Hjelp oss alle til å vende om og ha tillit til deg. Amen. Jeg tror på én Gud, den allmektige Fader som har skapt himmel og jord, alle synlige og usynlige ting. Jeg tror på én Herre Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, født av Faderen fra evighet, Gud av Gud, lys av lys, sann Gud av den sanne Gud, født ikke skapt av samme vesen som Faderen, ved ham er alt blitt skapt. For oss mennesker og for vår frelses skyld steg han ned fra himmelen. Han er blitt kjød ved den hellige ånd av Jomfru Maria og er blitt menneske. Han ble korsfestet for oss, pint under Pontius Pilatus og gravlagt. Han oppsto den tredje dag etter skriften, for opp til himmelen og sitter ved Faderens høyre hånd. Han skal komme igjen med herlighet og dømme levende og døde, og på hans rike skal det ikke være ende. Jeg tror på den hellige ånd, Herre og livgiver, som utgår fra Faderen og Sønnen, som med Faderen og Sønnen tilbes og forherliges, og som har talt ved profetene. Jeg tror på én hellig, katolsk og apostolisk kirke. Jeg bekjenner én dåp til syndenes forlatelse. Jeg venter de dødes oppstandelse og det evige liv. Amen.
La oss be til Gud den allmektige, at han vil motta sin kirkes offer av våre hender. Til lov og ære for sitt navn og til hele verdens frelse. Herre, fylt av glede, bringer vi deg de gaver som blir oss til evig legedom. Vi bønnfaller deg, gi oss trofast å feire disse mysterier, og verdig frembære dette offer for hele verdens frelse. Ved Kristus vår Herre. Amen. Herren være med dere. Og med din ånd. Løft deres hjerter. Vi løfter våre hjerter til Herren. La oss takke Herren vår Gud. Det er verdig og rett. I sannhet det er verdig og rett, vår skyldighet og vår frelse, at vi alltid og alle veiene takker deg, Herre, hellige Fader, allmektige, evige Gud, ved Kristus vår Herre. Ved å bli menneske førte han vår slekt som vandret i mørket inn i troens klarhet, og ved gjenfødelsen i dåpen gav han barnekår til dem som var født under syndens trelldom. Hellig er Herren, herskarenes Gud, himlene og jorden er fulle av din herlighet, og sanna i det høye. Velsignet være han som kommer i Herrens navn, og sanna i det høye. I sannhet hellig er du, Herre, all hellighetskilde. Derfor står vi for ditt åsyn, og sammen med hele din kirke feirer vi ukens første dag, den dag da Kristus sto opp fra de døde. Ved ham som du har opphøyet til din høyre hånd, ber vi deg. Helliggjør disse gaver ved din ånds livgivende kraft, så de må bli for oss vår Herres Jesu Kristi legeme og blod. Da han frivillig overgav seg til sin lidelse, tok han brød, takket, brøt brødet, gav det til sine disipler og sa, «Ta og et alle derav, for dette er mitt legeme som skal gis for dere.» Likeså tok han efter måltidet kalken, takket atter, gav den til sine disipler og sa, «Ta og drikk alle derav, for dette er mitt blods kalk, den nye og evige pakts blod, som skal utgydes for dere og for de mange til syndenes forlatelse. Gjør dette til minne om meg.» Troens mysterium. Din død forsyner vi, Herre, og din oppstandelse lovpriser vi inntil du kommer. Derfor minnes vi hans død og oppstandelse. Og vi bringer deg, Herre, livets brød og frelsens kalk, og takker for at du holdt oss verdige til å stå for din åsyn og tjene deg. I ydmykhet bønnfaller vi deg at vi som fordeler Kristi legeme og blod, må samles til ett av den hellige ånd. Kom i hu, Herre, din kirke over hele jorden, så du kan gjøre den fullkommen i kjærlighet, i enhet med vår pave Frans og meg, din uverdige tjener, og med hele ditt presteskap. Kom også i hu våre brødre og søstre som sov inn i håpet om oppstandelsen, og alle som har forlatt denne verden, ta dem inn i lyset fra ditt åsyn. Forbarm deg over oss alle, så vi får del i det evige liv, sammen med Guds mor, den salige jomfru Maria, den salige Josef, hennes ektevie, de salige apostler og alle hellige som gjennom alle tider levet i ditt vennskap. Gir du også pris og forherlige deg med din sønn, Jesus Kristus. Ved ham og med ham og i ham.
tilkommer deg, Gud allmektige Fader, i den hellige ånds enhet, all ære og herlighet fra evighet til evighet. Amen. På Herrens bud og veiledet av Hans hellige ord, våger vi å si: Fader vår, du som er i himmelen, helliget være ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. Fri oss, Herre, fra alt ondt. Og gi oss nådig fred i våre dager, så vi med din barmhjertighets hjelp alltid må være fri fra synd og trygget mot all trengsel, mens vi lever i det salige håp og venter vår frelser Jesu Kristi komme. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Herre Jesus Kristus, du som sa til dine apostler: Fred efterlater jeg dere, min fred gir jeg dere. Se ikke på våre synder, men på din kirkes tro, og gi den efter din vilje fred og enhet, du som lever og råder fra evighet til evighet. Amen. Herrens fred være alltid med dere. Og med din ånd. Guds lam, som tar bort verdens synder, miskunn deg over oss. Guds lam, som tar bort verdens synder, miskunn deg over oss. Guds lam, som tar bort verdens synder, gi oss din fred. Se Guds lam, se ham som tar bort verdens synder. Salige er de som er kalt til lammets bord. Herre, jeg er ikke verdig at du går inn under mitt tak, men si bare ett ord, så blir min sjel helbredet.
La oss be. Evige Gud, du som opplyser hvert menneske som kommer inn i denne verden, opplys våre hjerter med din nådes klarhet, så vi alltid tenker det som er til ditt behag, og elsker deg med oppriktig kjærlighet. Ved Kristus vår Herre. Amen. Herren være med dere. Og med din ånd. Herrens navn være lovet, fra nå av og til evig tid. Og hjelp er i Herrens navn. Han som skapte himmel og jord. Den allmektige Gud, Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, velsigne dere alle. Amen. Messen er til ende. Gå med fred. Gud være lovet. Helligdom Maria, full av nåde. Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinnene, og velsignet er ditt livsfrukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Min Jesus, jeg tror fullt og fast at du er til stede i det aller helligste sakramentet. Jeg elsker deg overalt, og min sjel lengter etter deg. Siden jeg nå ikke kan motta deg i sakramentet, kom åndelig til mitt hjerte. Jeg forener meg helt med deg. Tillat meg aldri at jeg skilles fra deg. Amen.